Nå begynner jeg å nærme meg slutten på min presentasjon om Pink Floyd. Jeg har altså satt inn disse forskjellige bildene og beholdt det oppsettet som jeg valgte. Her har vi altså en overskrift, og så har vi bildet. Så kommer det fire like oppsett. Det er Roger Waters, som var bassisten, var med å starte Pink Floyd. Så har vi keyboard på Rick Wright. Så har vi trommeslageren Nick Mason. Og så har vi Syd Barrett, som du ser her, som døde i 2006. Her har jeg en skrivefeil, jeg har en parentes bak, jeg bare klikker inn i backspace. Og så har jeg her da den siden som skal ha video. Og det jeg skal gjøre på denne, det er å sette inn lenke til YouTube. Det skal jeg gjøre om et øyeblikk. Først skal jeg bare vise siste siden. Her har jeg da valgt å bruke et bilde hvor vi da ser Gilmore på gitar, som kom inn, har vært med på en del konserter de siste årene, men han var med blant annet på å skrive The Wall, der vi blant annet skal se Comfortably Numb, en video fra YouTube. Og hvordan setter jeg inn en lenke fra YouTube? Hvis du ser på mitt Word, så har jeg altså lenken her. Da holder jeg ned Kontroll, og når jeg gjør det så får jeg opp håndsymbolet, kan venstreklikke, og så åpner den opp her direkte i YouTube. Pause på denne, så vi ikke skal bli forstyrret. Og så var det her denne lenken, den som jeg nå brukte, den finner jeg altså her, Del, så får jeg opp denne merket lenken. Jeg kan høyreklikke og kopiere, eller holde ned Kontroll og klikke C. Jeg går til min PowerPoint, så klikker jeg på bildet, og så skal jeg opp her til venstre, og skal sette inn noe som ikke er der fra før. Og det heter hyperkobling. Du ser her, altså lenkesymbolet til internett. Klikker på dette, så får jeg opp denne boksen, og her skal jeg lime inn denne adressen. Høyreklikk og lim inn, eller Kontroll og V. Ok, så når jeg nå skal holde min presentasjon, så kan jeg klikke på denne, og så vil videoen begynne å spille. Det skal jeg gjøre helt til slutt, etter at vi har satt inn litt animasjoner, litt spesialeffekter i neste video.